Da har vi hatt en liten pause. Noen har hentet seg mat, jeg har fått meg kaffe. Vi har pratet litt om hva vi skal gjøre gjennom hele kurset. Jeg har prøvd å si at det her blir gøy. Jeg gleder meg i hvert fall, jeg håper dere gleder dere litt. Så nå handler det om å komme i gang. Altså vi må bli kjent med det her. Og det er ikke så mange som bruker kommandolinja lenger. Og det er litt trist, for det er et veldig effektivt verktøy. Vi sitter der og peker og klikker og får musesyke og det som er, mens du kan effektivisere ting på kommandolinja. I det kurset så må dere bruke kommandolinja. Og noen har sikkert brukt kommandolinja på Windows og vet litt hva kommandoene heter der, men ikke så mange har brukt det på Linux. Så da må vi rett og slett vite hva de forskjellige kommandoene heter. Hvordan flytter du deg rundt i filhierarkiet? Hvordan lister du opp hvilke filer som er der? Hvordan lager du en fil? Hvordan kopierer du en fil? Hvordan sletter du en fil? Hvordan redigerer du en fil? Alle de her småtingene som vi vanligvis peker og klikker på Windows, det må vi lære oss. Og siden det ikke står i læreboka, og siden jeg nekter å gi et kurs i å bruke Windows, så må dere, Linux, så må dere bruke den første uka av det kurset her, pluss et par dager da, jeg har gitt en frist til 8. september, til å gå gjennom det her kurset. The Command Line Crash Course. Og det er da, det er obligent. Bare rett og slett gå igjennom det. Ta og les hele teksten her. Og da er det sånn at det finnes en funksjonalitet i skallet som heter History, som gjør at du kan ta og lagre alt det du gjør. Og så kan du levere den til meg. Det er det jeg vil ha. Bevis på at dere faktisk har gjort det. Og da er det såpass mye arbeid og jukse at det er bedre å bare gjøre det. Så lærer dere mye mer om. Til den oppgaven her så skal dere bruke en maskin som heter home, altså home.imolde.no. Den maskinen skal dere bruke bare til den oppgaven her. Der har dere allerede en bruker, og det her er en test. De som ikke gidder å gjøre obligatorisk oppgave 1, altså de som ikke får den godkjent, får ikke den her flotte serveren som dere kan herje med. Det betyr i praksis, og det er jo hele poenget med obligatoriske oppgaver. Hvis ikke du gjør en obligatorisk oppgave, så får du ikke ta eksamen. Og i dette kurset her så betyr det at du får ikke gå videre engang. Nå er den oppgaven her veldig enkel, det handler bare om å gjøre det. Men uansett, det er alvor. Og grunnen er veldig grei, det er litt arbeid å sette opp x antall servere. Så første året jeg kjørte det her, så satte jeg opp 50 servere, og så kom det 20. Ja, det gidder jeg ikke mer. Så nå var vi sånn 13 her i dag, cirka. Og så er det kanskje ikke alle som mener alvor, så blir det kanskje bare 8. Etter at jeg har gått gjennom det her. Og da slipper jeg å kaste bort tiden. Så det er rett og slett en liten sånn førtest. Men dere skal altså jobbe på den der. Når dere logger inn på den, så logger dere inn med studentnummeret deres. Og det samme passordet som dere bruker overalt, altså feidepassord, eller frontepassord, eller hva dere velger å kalle det. Det som har vist seg, den aller mest ivrige studenten har allerede prøvd, det er at for noen av dere så er rettighetene feil satt på home. Det betyr at dere ikke klarer å lage en fil. Dere får permission denied når dere kommer et lite stykke ut i kurs og skal bare lage en fil. Men da må dere si fra til meg. For da kommer dere ikke lenger. Da er det rett og slett feil oppsatt på home. Og selv om det der er IT-avdelingen sitt ansvar, så klarer jeg å fikse det. For da er jeg superbruker på den maskinen der også. Så bare si fra til meg hvis det ikke virker. Så det vi skal gjøre nå, det er å logge oss inn. Og så skal vi se om vi får til å bruke PageAgent, eller Putty nøkkelagent, for å gjøre ting litt enklere. Så først så skal vi bare logge inn med Putty. Så hvis dere, jeg gidder ikke installere Putty og vise dere det, det klarer dere, det er et helt vanlig Windows-program, og det heter Putty. Og når du starter opp det, så ser det sånt ut. Og hvis du, sånn som meg, har tilgang til masse servere, så driver du og lagrer de og har de her nede, men dere da, dere skriver bare home.himolde.no. Og forhåndsvalget er SSH, som er en sikker protokoll, og portnummeret er riktig 22, så det er bare å skrive home.himolde.no, open.
Og da ser det sånn som det her ut. Vi kan gjøre det litt mer synlig for dere. Skal vi gjøre sånn, og vi skal, kan ta litt større, for deres skyld. Ja. Er det samtidig, er det? Ja da. Ja, ja. Det, du er en annen bruker enn meg, så det går fint. Så da får dere det promptet her. Og så ser dere noe rart at helt oppi, det ser dere så vidt da, helt oppi feltet så står det ikke home, det står har. Det er fordi at de to er det samme. Home og har er det samme. Men vi, det er lettere å huske home, synes jeg, enn den litt rare fisken har. Alle serverne har fiskenavn fordi at de er gærne nede på IT-avdelingen. Så skriver du studentnummeret ditt. Jeg skriver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og når du har gjort det, så blir du spurt om passordet ditt, som er det vanlige feide studentweb fronterpassordet. Nå finnes ikke den studenten der, så jeg kommer ikke noe lenger. Og da får du bare sånn som det her. Og så til slutt så bare avbryter den. Det skal dere gjøre, det er ikke noe mer til enn det. Så når dere er logget inn, så ser det sånn ut. Dere har bare et prompt, og dere kan trykke enter og gå nedover, og så kan dere skrive en kommando, for eksempel ls, som betyr å liste filene. Dere har veldig få filer når dere starter opp, for det er helt tomt, men jeg har masse rart der. Og det er det eneste det kommandolinje crash-kurset går ut på, å skrive sånne kommandoer. Så for eksempel hvis du skal flytte til en annen mappe, så skriver du cd, change directory, og den mappa du skal flytte til. Så har jeg en mappe som heter html. Det som er greit å vite for de av dere som ikke kan touch, da, eller det er kanskje bare meg, jeg vet ikke, det er at alle de her kommandolinjesystemene har tab completion, altså når du trykker på tab, så vil den prøve å fullføre. På kommandonavn og på navn på filer og alt mulig. Og det kan spare deg 1. Veldig mye arbeid med å skrive. 2. Skrivefeil. Det er veldig mange av dere som kan touch, som fyker av gårde og skal kopiere en fil fra et sted til et annet, og så skriver dere feil. Og så står det og, hvorfor funker ikke det her? Og så ser dere ikke den punktummet som har kommet med eller noe sånt. Så jeg, selv om jeg, hvis jeg hadde kun touch, så hadde jeg likevel brukt den tabben, for da ville den fullføre til noe som finnes, i stedet for at du syns og husker at det var det det het. Men nå skal jeg gå ut fra den serveren der, fordi at der har jeg så himla mye fra før, alt er ferdig oppsatt. Jeg skal heller logge meg på en helt tom server, for da får vi den samme opplevelsen som dere får. Og så skal vi faktisk gjøre det litt enklere å logge inn etter hvert. Så jeg har allerede lagret den serveren. Alle serverene i kurset begynner med LPC, og så et LPC, og så et nummer, for eksempel 131.himmel.no. Alle serverene dere får har et sånt nummer. Den av dere som er for den første serveren har 131, og den neste har 132, og så videre. Og det betyr da at 130 er ledig tilgjengelig til meg, så den bruker jeg akkurat nå. Og den har jeg lagt inn her nede. Ja, skal jeg vise det? Nei, de bare åpner. Vi kan ta sånne ting senere. Så da får jeg nok en gang... Nå har jeg forhåndslagt inn brukernavnet mitt, så jeg slipper å skrive det. Men jeg blir jo spurt om passordet mitt, som selvfølgelig er langt og stygt, sånn som det skal være. Og hvis jeg tar og lister her, så får jeg ingenting, for den her er tom. Her er det ingenting. Det går an å si minus A, si at, vet du hva, nå vil jeg faktisk se absolutt alt, og da kommer det frem noen såkalte punktumfiler. Det er rett og slett konfigurasjonsfiler, og de er som regel skjult fordi at du vil ikke vise dem. Men sånne ting da, det lærer dere i løpet av det her crash-kurset. Og så går jeg ut herfra, da kan jeg enten bruke krysset oppe der, eller skrive exit. Og så er det nok en gang da, å ta putty og finne den serveren hvis jeg har lagret den, og logge inn og skrive passordet mitt.
Og du blir litt gæren av å skrive passordet ditt. Derfor så bruker man nøkler. Så det er det vi skal vise nå, og det anbefaler jeg å gjøre. Så du har et program, det kommer med Putty, hvis dere installerer hele Putty-pakka i stedet for bare Putty. Skal vi vise det. Når dere kommer på Putty-nedlastingssida, som selvfølgelig er minimal, sånn som alle sånne åpen kildekodegreier er, for de gidder jo ikke bry seg om design, så er det mange å velge mellom den her nede, men ta den installeren dere. Ok? For da får dere med alle programmene i stedet for bare Putty. Hvis dere da gjør det, så har dere tilgang til det programmet som heter PageAnt. Det er jo ikke det der, det er jo Putty Agent. Så jeg vet ikke, PageAnt, hva vi skal si. Og så står det at den allerede kjører. Og det er fordi jeg har startet den, men vi finner den vel her nede også. I det programmet her, så ligger det nøkler som er tilgjengelige for å logge inn med. Rett og slett nøkler som du kan låse opp med. Men de må vi jo lage først. Så da må vi prøve å finne det programmet. Og det er Putty Gen. Og da er det, det vi lager oss nå, det er et nøkkelpar, en privat del som du aldri må gi bort, og så en offentlig del som du skal laste opp på alle servere hvor du har lyst til å logge inn. Og nå begynner det å bli litt fint, for den nøkkelen her kan altså brukes ikke på én server, men på 20 servere. Så når jeg logger meg inn da der jeg jobbet før, så brukte jeg den ene nøkkelen, og så var jeg inne på 25 servere på en gang, uten å skrive et eneste passord. Så da lager vi en nøkkel, og så vil den ha litt sånn bevegelse for at det skal være tilfellig. Og den, hvis jeg stopper, så stopper den da, så da kan vi jo stå her, eller så kan vi prøve å være litt random. Ja, og så er det lurt å lagre det her. Og så spør den om du har lyst til å ha et passord på den nøkkelen her. Og da spørs du hvor god kontroller har med din egen laptop. Hvis passordet på laptopen din er veldig bra, så du vet at ingen kommer til på den, så kan du operere uten et passord på nøkkelen din. For å prøve å sammenligne det her med noe, det er hvis du legger hyttenøkkelen på et veldig lurt sted, så er det ok å legge den ved hytta. For eksempel under den tredje steinen bortenfor den store furua. Men legger du hyttenøkkelen rett over døra, så vet alle sammen hvor den ligger, eller under dørmatta. Det blir litt det samme her. Hvis du vet at datamaskinen din blir brukt av kompiser, venner og sånne ting, og du er paranoid, sånn som jeg er, så setter du passord på den nøkkelen. Hvis ikke, så trenger du ikke det. Det er et valg. Passordet skriver du inn der. Så for moroskyld nå, så skal jeg ta uten passord. Og denne kan du gjerne lagre på skrivebordet, eller et eller annet sted som du... Kan den LPC 130 da, for det er det jeg skal bruke den til. Og så, nå har vi en nøkkel. Da kan vi gå tilbake til denne page-enten, holdt jeg på å si. Og legge til en nøkkel, da må vi finne den, og den var på skrivebordet. Og siden jeg ikke hadde noen passord på den, så ble den lastet inn med en gang. Hvis du hadde hatt et passord på den, sånn som mange har, så ville det blitt spurt om et passord nå. Men nå er nøkkelen lastet inn, så alle servere som godkjenner den nøkkelen der, vil slippe deg rett inn uten passord. Men da må vi jo fortelle serveren at vi godkjenner nøkkelen. Så da må vi gå tilbake til, skal vi se, nå var det litt for mange vinduer, logger jeg meg ut kanskje, det gjorde jeg. Da må du logge inn igjen på serveren, hvor du vil bli godkjennet. Så du må fortsatt drive og skrive passordet ditt. Og så må du lage en mappe som heter SSH, med punktum foran, fordi at det er en konfigurasjonsmappe. Og så må du lage en fil som heter
authorized keys. Og der står det selvfølgelig masse om på nett og så videre, men nå gjør jeg det bare rett frem. Så inni den... Ja, det var litt sant. Nå redigerer jeg jo plutselig en fil uten at dere vet noe om noe greier. Skal vi bruke et annet program? Ja, nei, men det her var jo kjempebra. Nå mistet jeg nettforbindelsen min her på det dårlige trådløse nettet. Så når jeg logger inn på nytt nå, så vil dere se at jeg ikke er der jeg slapp. Det er jo et kjempebra eksempel. Det var ikke helt fint at det kom akkurat nå, mens jeg egentlig skulle vise noe annet. Så vi prøver igjen. Hvorfor det? Så jeg glemte å load den inn, kanskje? Vi prøver en gang til, vi. Hurra. Move key. Det gir oss ikke helt enda. Åja. Det er sant. Nå vet jeg hva som foregår. Jeg har en annen server som har den IP-adressen der. Kom jeg på nå. Jeg satt opp før forelesningen og var glad og fornøyd. Så det var litt dumt. Da kan vi gjøre det på home i stedet for, bare for moroskyld. Det er greit da. Og så har jeg noe å fikse etterpå. Det haster litt, men det går bra. homehimmelet.no som jeg ikke klarer å skrive. Så skal dere få det litt større. Nei, det er artig. Når du setter opp IP-adresse manuelt, sånn som jeg har gjort nå, så kan du si til to maskiner at de skal ha samme adresse, og alt sammen går helt fint, helt til du kommer så langt som jeg kom nå. Det er bra vi har det her på type, gitt. Greit. Så den filen vi drev og så på, det var authorized keys. Og i min fil da, så ser dere allerede at det er mange nøkler der. Fordi at jeg har en nøkkel på den laptopen her. Jeg har en nøkkel på telefonen min. Jeg har en nøkkel på datamaskinen på kontoret. Og så på et annet kontor, og så videre. Så det er en nøkkel som vi skal slippe inn. Så den nye nøkkelen, når dere holder på med den her, så er filen helt tom. Og da er det rett og slett å lime inn. Skal vi se, vi kan gjøre litt sånn, så dere ser. Da skal vi lime inn det som vi fikk i den nøkkelgenereringsprogrammet. Så nå hopper vi tilbake dit. Og da er det den tekstbiten her. Alt det må dere ta med dere. Kopiere det som dere er vant til, og så går dere tilbake hit og limer det inn. Og det som de fleste da gjør feil, det er at det blir på mer enn en linje. Og nå er jeg inne i et program som vi ikke skulle bruke, så da skal jeg heller bruke... Vi har ikke snakket så mye om det, men for å redigere program så må man jo bruke en editor. Og jeg bruker Vim, som er ikke brukervennlig i det hele tatt. Dere kan bruke Nano, som er litt bedre. For da ser dere noe rart. Da ser du hver enkel linje, og så er det hjelpemeny helt nederst her nede, så dere vet hva dere skal gjøre for å komme dere ut av. Så, nå paster jeg inn. Ja, hvordan paster du inn da? Altså, hvordan limer du inn noe du har kopiert? Ja, det er det heller ingen som vet, men det er høyreklikk. Er ikke det flott? Ikke sant, jeg kopierte herifra, med Ctrl-C, sånn som vi er vant til. Men i Putty, så limer det inn med høyreklikk. Hvis jeg tar et høyreklikk til, og et høyreklikk til, og et høyreklikk til, så kommer det mange sånne nedover. Det var en digresjon. Men nå ser dere i alle fall at den nøkkelen der har kommet på tre linjer. Det som er viktig er at dere får den på en linje. Sånn. Når dere har gjort det, så ser dere her nede,
For exit så er det Ctrl X. Da får du spørsmål om du har lyst til å lagre det her, og ja. Og så får du sånn. Og når den der nå er lagt til der, da funker det. Da vil du komme deg rett inn. Og ferdig med det. Og måten du merker det på, det er at når du logger inn, så står det her oppe. Authenticating with public key. Så det gikk jo det eksempelet mitt veldig, veldig dårlig, siden den der serveren min hadde feil IP-adresse. Så det blir litt sånn, dere må hive dere ut i det og se om dere får det til. Men ideen er i alle fall å generere med det programmet her, putt i key generator, kopiere ut den teksten her oppe, gå tilbake til serveren din, åpne den fila der, og lime den inn der. Det kan godt tenkes at vi skal vente med det her til neste uke, eller nede på labben. Det er helt greit, for dere kommer helt sikkert til å gjøre et par andre feil som dere ikke skjønner noe av. Men nå har jeg i hvert fall vist det her. Og fordelen med når man har det sånn som det her, det er at da kan du åpne hvilken som helst server bare ved å klikke på den. Da kom jeg inn der, og kom inn der, og kom inn der, og ja. Alt sammen uten å trykke passord. Nå har jeg åpnet tre forbindelser. Ingen passord. Alt sammen skjer i bakgrunnen. Og du ser at alle vinduene sier authenticating with public key. Authenticating with public key. Dette er helt genialt og gjør at når du starter opp datamaskinen din en eller annen gang, så laster du inn nøkkelen i den pageant, og etter det, null mer passord. Yes. Hvis man stjeler laptopen din. Ja, det er derfor jeg sier at hvis du ikke har et enten kryptert harddisk eller veldig sterkt passord, så bør du ha passord på den nøkkelen. For den slipper inn alle overalt. Men er ikke nøkkelen nå lagt inn sånn at du slipper å skrive en passord til meg? Det er helt riktig. Så du skriver det bare en gang. Så det eneste som beskytter serveren dine nå er egentlig laptop? Nei, fordi at når du ja, det spørs ut hvordan du setter opp. Det er helt riktig det. Du kan velge å slå av PageAnt og sette den til å slå seg av når du logger deg av. Men altså, som regel når du starter på nytt, så starter det programmet på nytt, og da må du taste inn passordet ditt. Så det er en sånn avveining, sikkerhet mellom praktisk her da. Og er du på ferie for eksempel, så laster du ut nøkkelen din. Det ville jeg gjort i alle fall. Ja, det her var en suksess. Ok. Kunne vært heldigere. Dere skjønte litt. Prøv på labben, se om dere får det til. Dere trenger ikke gjøre det der for å gjøre obliggen og sånn. Det går helt fint ut. Greit. Nå har vi... Skal jeg bare gå og prate litt sånn igjen, så kan vi gå tilbake til å se og klure litt igjen etterpå. Når vi skal gjøre det her, så... startet jeg i dag da med å installere Linux og greier. Det slipper dere å gjøre. Hvis dere har lyst til å prøve det, så anbefaler jeg at dere installerer VirtualBox på deres egen laptop, og bare installerer Debian eller Ubuntu der for moro skyld, bare for å ha prøvd det en gang. Det er veldig få av oss som driver og installerer operativsystem, for at vi får det jo vanligvis på laptopen vår, eller på datamaskinen, men det er en grei øvelse å bare ha gjort det. Men det har jeg gjort for dere. Mens det dere skal gjøre i løpet av kurset er å installere helt mange andre ting. Så skal jeg si bittelitt om drifting av tjenester. Hvordan det skiller seg litt fra vanlig bruk. Så kommer vi til det her med å sitte i terminalen. Altså sitte med og skrive på kommandolinja. Og så kanskje jeg sier noen ord om Linux til slutt. Så når jeg installerte nå tidligere i dag, så var det fra en ISO-fil. Som rett og slett er et bilde som man kunne brent på en CD, men det er ikke noe vits å brenne på en CD, for at alle programmer klarer å lese rett fra ISO-filen. Og så bare kjører den gjennom installasjonsprosedyren, og finner harddisken din, og så brrrr, så har den de fleste driverne som trengs. Så går det relativt greit, særlig når du skal ha det konsolbasert. Etterpå, når dere skal installere programmer, så bruker dere pakkebehandler, og på Linux så er det mange konkurrerende, men vi skal forholde oss til den som heter apt. Det er Debian sin. Apt.
En annen stor en, det RPM. Den bruker Fedora og CentOS og den gjengen. Kjempebra program det også. Men det er altså ikke Debian sin. Og så har vi Emerge, som jeg ikke husker hvilken Linux-distribusjon som brukes. Men altså, apt er det vi forholder oss til. Dere kommer til å se apt-get og aptitude og apt-get-install og alt mulig sånne ting, som vi blir vant til. Det programmet, den pakkebehandleren, den styrer alt. Så det, hvis dere skal ha et program, så vil den installere det programmet, men også alt som du trenger for at programmet skal kjøre, så den vil oppdatere det og si fra hvis det er sikkerhetsfeil, og så videre. Alt skjer av pakkeprogrammet. Det er veldig, veldig sjeldent at du skal gjøre noe manuelt. Mens på Windows så er vi, i hvert fall de av oss som holder på egenhånd, vi henter jo program X fra det stedet, og program Y fra det stedet, og så installerer vi det, og så håper vi at det ikke er konflikter. Så er det noe sånn at Windows har laget sin måte å behandle på, så det ikke er konflikter mellom programmene. Men her gjør et sentralisert program som styrer alt. Så du skal aldri gå på et nettsted og laste ned et program. Du skal gå til apt og finne programmet og installere det. Så når du skal installere Apache, så gjør du apt get install Apache. Ferdig. Ingenting ut å lete eller tenke. Jeg prøver å få dere til å tenke i det kurset her, men akkurat her så skal dere bare kjøre på enkelt og greit. Ja, jeg sa det allerede. VirtualBox, som altså er en virtualiseringsprogramvare, gjør at dere kan installere Linux på Windows-laptopen din. Det må dere gjerne gjøre, men obliggende og sånn skal dere gjøre på den serveren dere får fra meg. Man kan jo velge å kjøre to operativsystem ved siden av hverandre på en laptop, partisjonere opp harddisken, men da kan du bare kjøre ett av de samtidig. Så til og med webutviklere, altså de som driver og lager hjemmesider, de har som regel en virtuell Linux-maskin på sin laptop, hvor de tester det de bruker. Og det er helt standard. Det finnes en standardoppsett for det her. For da får du altså en kopi av det samme miljøet som nettstedet ditt vil kjøre i. Så det er sånn det pleier å være. Så virtualisering, det er veien å gå. Og du kan kjøre det begge veier. Altså hvis du har en Linux-laptop, så kan du velge å kjøre Windows virtualisert i den. Men de fleste av oss har jo Windows fra før og trenger tilgang til noe annet. Men som sagt, dere trenger ikke gjøre noe av det. Bruk gjerne den serveren som jeg har gitt dere. Nå har jeg liksom, jeg prøver å tenke da, i store linjer om det her med tjenestedrift. Hva er det som er spesielt da, når du skal drifte en server? Som regel så står en server inne på et serverrom, hvor det er 15 grader, og det blåser, og det uler, og det er trangt, og ubehagelig, og dårlig tastatur, og så videre. Og så er det gjerne ikke i samme by som du sitter. Altså, det er ikke fysisk tilgang. Som regel så har du ikke det. Det er nødløsninger. Sånn som her i byen, så har Ista bygd et serverrom oppe i Moldeli. Som altså er, ja, noen vet hvor det er. Litt ned for Møllerosen, der hvor de store kraftlinjene kommer ned fra Nordbyen. Inni der har de et serverrom. For å komme inn der så må du ha nøkkelkort og være godkjent og bla bla bla. Men der står masse av serverne til bedriftene i byen. Men allikevel så driftes de jo daglig, de oppdateres og sånne ting. Så det er en viktig ting at du har ikke tilgang. Og den der fysiske skjermen, den har du da heller ikke. Hvis ofte så er det i hvert fall bare én skjerm på det serverrommet og så videre, som gjør det utrolig upraktisk hvis flere folk skal inn samtidig. Så derfor så ender vi opp med å bruke sånne ting som Putty og Screen for å få tilgang. Putty for å logge oss til, og Screen for å få flere skjermer. Og det andre som kjennetegner det her til en viss grad, er at det er et mangfold. Og det er det nå på laptopen din nå for så vidt. Men det er i hvert fall mye forskjellig å forholde seg til. Gjerne forskjellig operativsystem, masse forskjellige programmer og så videre. Som gjør tjenestedrift til en utfordring. Som gjør at folk kan ha det som en jobb. Så hvordan løser vi det her da? Vi må jo prøve å løse det på et eller annet vis. Og da, for å få de her vinduene, så bruker vi Screen. Det skal jeg i hvert fall klare å vise dere. Og det andre vi gjør, det er at vi bruker SSH for å logge oss inn med Putty. Og for å kontrollere mangfoldet, siden veldig få av oss har fotografisk hukommelse, så må vi skripte.
Det betyr at vi lager skript av to grunner. Det ene er for å gjøre en jobb som vi gjør veldig ofte. Altså for å automatisere noe vi gjør igjen og igjen og igjen, og det er så drita kjedelig. Så lager vi et skript. Og det andre er for å dokumentere. Det er noe du gjør én gang hvert tredje år. Hvis ikke du lager et skript da, så husker du det ikke. Det er eneste måten å takle mangfoldet på. Så det de her driftsfolka gjør, det er at de gjør en ting, og så noterer de det ved å lage et skript. Yes. Den nøkkelen du brukte nå i sted, ja? Blir jo ikke det samme som et skript, kan du si, for å slippe å gjøre? Altså, jo, det, jo da, det også er en del av, men jeg vil ikke kalle det et skript, men det gjør en form for automatisering, ja. Ja. Ja, jeg er helt enig i det. Så jeg prøver å, liksom hvis vi skal beskrive det som i enkle trekk, så er det her vi gjør. Vi kobler oss til, vi fyrer opp en screen, som altså er virtuelle skjermer, og så skripter vi og står i. Dokumenterer hva vi gjør hele tiden. Så vi sitter her da, og jobber på kommandolinja, eller det vi kan kalle en terminal, det kan vi bruke helt om hverandre, så skal bruker dere bash. Det er standard på nesten alle maskiner, og det er et skall, altså en kommandolinjetolker som fungerer veldig bra. Den har masse fin funksjonalitet med, som jeg sa, tabber du så fullfører den. Du kan bla i historia di med piltasten opp og ned for å finne ting du har skrevet før. Det er masse sånne ting som gjør at du kan jobbe utrolig effektivt. Men det er selvfølgelig noen som ikke er fornøyd med bash, som synes at det mangler ditt og datt. Og da er det noen som bruker tc-shell, og noen som bruker set-shell, og det er masse sånne ting. Og så krangler de da selvfølgelig, ja, min er bedre enn din, og pappaen min er sterkere enn pappaen din. Men vi skal bare bruke bash, og så trenger dere ikke tenke noe mer på det. Men bare vite at det finnes masse der ute. Alt det her er jo bare kommandolinjetolkere, de tolker det du skriver, og ferdig med det. Ja. Dere skal gå et sånt lite kurs nå, det er et crashkurs som en overblikk, og da lærer dere etter hvert en del kommandoer, men dere husker ikke alle, og dere husker ikke syntaksen. Dere husker kanskje nå ls, og så minus a, for å liste absolutt alle filer, også de som begynner på punktum. Hvis dere ikke hadde husket det, så kan dere bruke mann, som står for manual, og så programnavnet for å få opp alt sammen. Så mann ls, da får du opp alt sammen som har med LS å gjøre. Så det kan vi vise etterpå. I dette kurset så får dere mange flere kommandoer enn jeg har listet opp her, men dette er noen av de som vi bruker mye. Rett og slett for å holde på. Så den første har dere sett allerede, make dir. Og veldig mange av kommandoene er forkortet til to bokstaver, men av og til så trenger man å bruke mer. Og hele grunnen her er for at man skal være effektiv. Så det er ls i stedet for list files, for det er masse flere bokstaver, og sånn er det hele veien. Den liste her er ganske lett. cp for å copy, cd for å change directory, rm for remove. Den eneste kommandoen her som er litt rar, det er move. mv. Det finnes ingen kommando for rename. Dere er jo vant til å klikke på en fil, enten dobbeltklikke på den, eller trykke F2, eller høyreklikke, og så ender dere navn. Rename finnes ikke på Linux. Du flytter fila i stedet for. Så hvis du har en fil som heter X, og du vil at den skal hete Y etterpå, så flytter du den fra X til Y. Den flyttingen har samme funksjon som å gjøre en rename, men bare vær klar over det at rename finnes ikke. Det finnes av og til et skript som heter rename, som er en wrapper rundt move for å gjøre det på mange filer. Men det er rett og slett move er det samme som å rename, så det får dere prøvd i det der kurset. Og så får dere etter hvert kanskje lekt dere en del med å endre rettigheter. Change mod. Og rett og slett for å styre hvem som skal ha tilgang til ditt og datt. Ikke den første uka, kanskje. Andre kommandoer. Mann, ja, for å vise manualsiden. Så har du info, som viser infosida. Hvorfor har man to format? Ja, hvorfor har man det? Det er fordi at noen synes at mannsidene var for dårlige, og så videre. Som regel så holder det å se på mannsidene.
Vi kommer til å bruke et program som heter Telnet, som ikke protokollen Telnet, men programmet Telnet, som rett og slett er for å prate protokoll. Det er litt artig. Sett deg ned og prate HTTP, eller prate SMTP. Vi skal ikke gjøre det mye, men vi skal gjøre det litt for å være helt sikre på at vi skjønner hva som foregår. Så da må vi bruke det. Hvis du sitter i konsolen ditt og har lyst til å google, så kan du gjøre det med en tekstbasert nettleser som heter Lynx, eller en som heter Lynx. Hvis du har lyst til å se hva som foregår, hvilke programmer er det som kjøres, så kan du ta PS, da får du opp alle prosessene som går. Rett og slett de programmene som der og da foregår. Da får du opp dine egne, hvis du er superbruker, så kan du få opp alle. Hvis det er en prosess som henger, så kan du drepe den. Si til den at den skal gå og forsvinne. Da bruker du kill. Det må vi kanskje også gjøre litt av. For å starte et program, så skriver du bare navnet på programmet. Akkurat sånn som når vi skulle liste filer, så skrev vi ls. LS er jo også bare et program, et bittelitt program som driver opp lister opp filer. Så alle de tingene vi bruker er, med noen få unntak, programmer. Hvis du hiver den der ågen bak, da vil det gå i bakgrunnen. Og hva er forskjellen? Ja, det vil du oppdage litt senere, men hvis du starter et program som driver og jobber hele tiden, så tar den hele vinduet ditt. For du vil ikke få tilgang til kommandolinja, for det står der og gjør et eller annet. Men hvis du vil at den skal gjøre et eller annet i bakgrunnen, for eksempel hvis det er en stor jobb med å drive og prosessere data i en database, så kan du hive et sånt åk-bak, og da sier du til programmet at vær så god, kjør, men fjern deg. Gå i bakgrunnen. Og så kan du hente det frem igjen etterpå hvis du vil. Hvis datamaskinen din henger, så kan du få opp en prosessoversikt, og si topp, og får du opp de prosessene som bruker mest ressurser. Akkurat sånn som du har det prosessvinduet i Windows. Så kan du se at ja, der er det jammen en Apache som står og henger og bruker 98% av CPU-en. Ja, det var jo veldig irriterende. Så kan du kille den. Så sånn holder vi på. I løpet av kurset så blir dere vant til det her, men det her er bare en liten smakebit. Og så kommer det her som er det viktigste verktøyet ditt, utenom kommandoen, og det er en editor. Et program for å redigere tekstfiler. Alt i det kurset her er tekstfiler. De protokollene til og med som vi holder på med, HTTP, er tekst. Alt er bare tekst, og det gjør at vi kan manipulere alt sammen. Det er helt supert. Egentlig så burde jeg snudd den lista her omvendt. Så dere skal, når dere begynner, så skal dere begynne med nano. Og nano er tilgjengelig. Og nano var det som jeg viste dere i stad, hvor det er en sånn liten hjelpelinje nederst. Og hvor dere kan skrive sånn som dere er vant til. Hvis dere oppdager at dere virkelig har lyst til å lære et effektivt verktøy, så bruker dere Vim. Vim er sinnsvakt. Jeg bruker det hele tiden. Og grunnen til at det er galskap er at det har to modi. Du har ett modus hvor du skriver tekst inn, og så har du et kommandomodus hvor du forteller Vim hva han skal gjøre. Så en typisk bruker, han kommer inn i kommandomodus, og så klarer han ikke engang å skrive noe tekst i det hele tatt, for at han vet ikke hvordan han bytter til den andre modusen. Så derfor så er det jo gjerne sånn at når dere starter opp Vim, så blir dere støkk der. Dere kommer dere ikke ut. Så vent litt med å begynne med den. Emacs er litt mer nybegynnervennlig enn Vim, og Emacs kan gjøre alt mellom himmel og jord. Det er rett og slett et programmeringsmiljø, som også er en editor. Men ta og begynn med nano da, vær så snill. Gjør det i begynnelsen, og så kan dere jobbe dere oppover lista, hvis dere har lyst til det. Eller så holder dere på med nano hele veien. Men de her Vim og Emacs er ekstremt effektive og kraftige verktøy. Og dere vil si at jeg bruker Vim, men det legger ikke noe krav til dere om det også. Generelt, litt grann history. Vi sier Linux hele tiden, men egentlig så burde vi si GNU Linux. Han er finnen, Linus Torvalds, han lagde kjernen til operativsystemet, som han kalte Linux. Men alt rundt, det er det Free Software Foundation med Richard Stallman i spissen som har lagd. Og de har GNU da som sitt slagord.
Så Linux uten GNU, det hadde vært helt ubrukelig. Så egentlig så er det de to som har gått sammen og laget et kjempeprodukt. Men det blir litt sånn GNU Linux, vi klarer vi ikke å si. Det er ille nok å si Linux. Så vi sier det, men bare husk på at det er en historie bak der. Akkurat sånn som Ubuntu må huske på at de snilte på Debian, eller hva jeg skal si. Ja. Sånne her Linux-distribusjoner, altså samlinger av programvare, det finnes det for alt mellom himmel og jord. Debian, Fedora, Ubuntu, Red Hat, SUSE, CentOS. Det er eksempler på kjente, store, generelle Linux-distribusjoner. Men det finnes altså distribusjoner for kjemikere, bibelforskere, litteraturforskere, sportsgale, og for sikkerhetsfolk, og for hackere, og for krekkere. Altså, alle sammen kan lage en samling av programmer som de setter ihop, og så kan man dele det med andre. Det betyr at hvis jeg nå hadde lyst til å bli en sikkerhetsekspert, da, så kan jeg laste ned en sånn her Linux-distribusjon som inneholder alle verktøy jeg trenger for å gjøre såkalt auditing. Som rett og slett betyr at du prøver å angripe et system og finne feiler i det. Det kan jeg laste ned alt sammen, ferdig pakket ihop med alt jeg trenger. Derfor så er det masse forskjellige sånne. Men vi bruker Debian, som er en generell distribusjon, som du kan installere alle programmene på og gjøre masse rart, men i utgangspunktet så er den ikke spesialisert til noe som helst. Den kan brukes til hva som helst. Så det er grunnen. Ja. Jeg tror Debian kommer med ca. 20 000 programmer. Sånn røffler. Noen av de er selvfølgelig like, men mange av de er forskjellige. La oss dele på to, da. La oss si 10 000 forskjellige programmer. Og det her kan vi som sagt styre med pakkebehandleren, og det går ganske greit. Og et program kan gjerne være avhengig av et annet, og alt det der går automatisk, du slipper å tenke over det. Grunnen til at det her funker, grunnen til at det funker å ha masse distribusjoner og masse programmer, er at det faktisk finnes standarder for det her. Så det er to standarder. Det er LSB, og så er det FHS. Så det er standard base, som beskriver hvordan basisen skal være, men kanskje viktigst, filsystemet sitt hierarki. Så hvis du går inn på en Linux-maskin, som du aldri har vært på før, og du ikke vet hvordan distribusjonen kjører, så vil du finne frem, for tingene ligger på samme plass. Og det er veldig viktig å ha en liten forståelse, så jeg har tatt med bare kjapt den oversikten. Så hvis du begynner på rota, som på din Windows-maskin, da ville vært bokstaven C. Ok, så rota, den skråstreken, det er det samme som C. Helt nederst på filsystemet ditt. Så vil du finne en hel haug med mapper nedover. Og da er det sånn at noen av de mappene her, de er der for at systemet skal kunne komme opp i recovery mode, mens andre er der for generell bruk. Så du har en bin-mappe. Bin, det står for binaries, altså programmer hvor du har masse rart inni. Mens du finner den samme bin-mappe, en annen bin-mappe inni user. Så den binen der, den inneholder akkurat det lille du trenger for å kjøre et minimumsystem, når du skal prøve å rette når alt sammen har krasjet. Mens inni user her, der ligger alle de programmene vi bruker til vanlig. Så sånn dobbelt-hierarki, det ser du litt av. Det her klarer dere å lese selv. De vi skal stoppe litt opp med, det er mappa ETC. Der ligger all konfigurasjon. Det er nesten den mappa vi er i hele tiden. Når vi skal konfigurere opp en tjeneste, så ligger oppsettet til den tjenesten i en mappe innenfor ETC. Og vi skal gjøre det mange ganger så du blir vant til, men bare husk det, der er konfigurasjonen. Temp, der ligger alt midlertidig, som programmet driver og lager i, og det kan forsvinne og slettes når som helst. Og nedi var, der lagrer programmene ting som skal vare over lengre tid. En database for eksempel, MySQL, som dere gjerne må installere, den legger alle datafilene sine under var. Så var, det er variable data for programmer, men som ikke skal slettes.
Hvis et program lager noe som skal slettes når du er ferdig, så havner du under temp. Så utenom denne ETC så er det user at mesteparten av morva skjer. For der ligger alle de programmene vi bruker. De ligger inne i bin, og så har de bibliotekene som den støttes, og så er det ekstra ting som den deler ut, om det nå er dokumentasjon eller hva det er. Dere ser ikke så mye til det her, fordi at det gjør pakkeprogrammet. Den putter det på riktig plass, og det er derfor det fungerer, for at det er en definert plass for alle ting. Men det kan være litt artig da, i alle fall. Når du for eksempel installerer Apache, så kan du etterpå se hvor ting har havnet, bare for å følge litt med. Jeg skal vise dere noen kommandoer som viser dere hvordan ting blir installert, sånn at du ser, får forståelse for hvorfor ting funker. Så da var jeg ferdig, gitt. Ferdig med den, kjempebra. Da skal jeg bare vise screen, og det vet jeg at går litt bedre, for da trenger jeg ikke komme meg inn på den maskinen som det gikk gærent med i sted. Vanligvis da, så har jeg satt opp det her ferdig, men siden jeg satt feil IP-adresse, så må vi bruke home for det her, men sånn, der har vi home. Og nå har jeg en vanlig kommandolinje her, og hvis jeg starter nå nanofil.txt, og så skriver jeg noe nedi her, og så mister jeg nettforbindelsen akkurat nå. Da mister jeg alt jeg har skrevet. Bang! Borte vekk. Og det er ukult. Så i stedet for å gjøre det, så begynner vi hver eneste gang vi logger inn, så begynner vi med å starte screen. Og da skriver dere bare screen. Hvis dere lurer på om dere har en screen gående fra før, så kan dere ta screen minus ls. Da vil den si fra at, jipp, her nå går det faktisk en virtuell skjerm i bakgrunnen, og den kan du koble deg til. Så hvis jeg har lyst til å koble meg til den som allerede står og går, og det er som regel det du vil, for at du starter opp en screen en gang i ditt liv, holdt jeg på å si, og så lenge serveren ikke rebooter, så står den screenen og går. Så når du kobler deg til da, så skriver du reattach screen minus stor R. Og her var det jeg var i stad, gitt. I HTML-mappa. Det stemmer det. Så nå er jeg inne i screen, og alt jeg gjør her, det blir bevart samme hva som skjer med forbindelsen min. Så hvis jeg, ja. Aller første gang du skriver bare screen. Yes. Og etter det så skriver du screen minus stor R. Så gjelder det egentlig bare terminalen som kjører på serveren. Ja. Som fortsetter å gå. Helt riktig. Så det er ikke noe, så det er ikke noe avansert som sånn, men det løser immer mye problemer hvis du har en dårlig linje. Og det kan jo også være en god linje, men av en eller annen grunn så krasjer putty. Altså, det kan være hva som helst. Men kan det gå med at man merker litt lag? Nei, det er ikke screen sin feil. Det er SSH sin feil. Altså, SSH er en protokoll som ikke er så veldig tilgivende for en dårlig linje. Så hvis du sitter på flytoget, da, som vi av og til gjør, og så prøver du å bruke SSH, så går det litt tregt. Fordi at den driver og prater en del frem og tilbake. Det er en kryptert protokoll, så du har litt overhead og sånne ting. Men det pleier som regel å gå bra. Jeg sitter nå på flytoget, jeg er jo knoter. Ja. Det som er problemet da, det er hvis du, hvordan kommer du deg ut av den screenen, hvordan lager du flere vinduer og alt det her. Og det tar vi på labben i morgen, eller neste gang, for nå er det over tida, sier jeg, og greier. Det er jo ikke så lang tid det er rota i sted. Men hvis man skal bare komme seg ut da, så når du har screen gående, så må du ikke skrive exit, for da går du ut av screen. Da lukker du den virtuelle skjermen der. Du kobler deg fra serveren i stedet for. Det er bare viktig, for hvis ikke så dreper du den screenen hvor du faktisk holder på. Og det er litt dumt hvis du har et program som står og går i bakgrunnen og sånne ting. Men jeg skal vise dere en annen måte å gjøre det på. Men nå tror jeg vi er ferdige. Det er mer enn nok for i dag.
Men ta og sjekk om dere klarer å komme dere inn på homehimolde.no med Putty, og se om dere klarer å opprette en fil, og hvis ikke så sier dere fra, så fikser jeg. Og så håper jeg noen stikker innom labben i morgen, det hadde vært kjekt. Så har det bare vanlig login? Vanlig login med studentnummer og...